Ja, folket strømmer på, og det er veldig, veldig hyggelig. Jeg var oppe i Nord-Norge, og i Lofoten hadde møter. Og så regnet det så fryktelig, og jeg tenkte at det blåste, sånn som dere er vant til her. Det var ikke det at det regnet ned sånn, men det sto vannrett. Og jeg tenkte, kommer det noen folk på møtet? Men det ble fullt. Og så sier han, møtelederen, velkommen, sa han, alle dere som er kommet i deres vanntette biler, sa han. Så han mente de hadde ingenting å klage på. Alle hadde vanntette biler og kunne komme ut. Vi var pastorfolk i Drammen. Det ligger jo 5 mil fra Oslo. Stor by. Og så hadde jeg satt Unni og barna av, og vårt møtelokal, det lå rett ved den store fotballstadion, Strømsgodset, og når de hadde fotballkamp, så var det nesten umulig å finne parkering. Og så i det jeg kjørte hadde levert det regnet, og så måtte jeg langt av gårde, så kom det en kraftig regnskur. Jeg hadde lysdress, og når jeg kom inn i lokalet, så var den helt mørkeblå da, for jeg var gjennombløt. Så sier jeg til møteverten som stod der nede, nå blir jeg bløt, sa jeg. Det gjør ingenting, sa han. Du blir så tørr med en gang du kommer på talerstolen. Kan du tenke å ha så gode venner som det? Det er jo helt utrolig. Det er helt utrolig. Vi skal se på noe som lite løftes fram. Rikets tid. Tusenårsriket for Israel. Og står det noe om det i Bibelen? Det står masse om dette i Bibelen. Og vi skal da stå opp for Bibelen i åpenbaringsboken, det 20. kapittel. Johannes åpenbaring, det 20. kapittel, kapittel 20. Og der nevner han 1000 år, 5 ganger i de 6 versene vi nå skal lese. Johannes åpenbaring, kapittel 20, vers 1. Og jeg så en engel stige ned fra himmelen med nøkkelen til avgrunnen og en stor lenke i sin hånd. Han grep dragen, den gamle slange, som er djevelen og Satan, og bandt ham for 1000 år. Og kastet ham i avgrunnen, lukket til og satte seil over ham, for at han ikke lenger skulle forføre folkeslagene, ikke før de 1000 år var til ende, deretter skal han slippes løs en kort tid. Jeg så troner, de satte seg på dem, og det ble gitt dem makt til å holde dom. Og jeg så deres sjeler som var blitt halshogd for Jesu vitnesbyrds skyld og for Guds ords skyld. Og de som ikke hadde tilbedt dyret eller dets bilde, og som ikke hadde tatt merke på sin panne eller hånd, og de ble levende og hersket sammen med Kristus i 1000 år. Men de andre døde ble ikke levende før de 1000 år var gått. Det er den første oppstandelse. Salig og hellig er den som har del i den første oppstandelse. Over dem hadde en annen død ingen makt. De skal være Guds og Kristi prester og regjere med ham i 1000 år. Så ber vi Herre om din nåde, din visdom og din ånds åpenbaring over ditt ord, så vi får lov til å skue lys i ditt lys. Velsign hver eneste en som er kommet inn her på Misjonshuset i ettermiddag, at du gjør ordet levende, og de får merke, Herre, at du åpenbarer skriftene. Takk at du gir nåde, og stunden er helliget deg. Amen. Den profetiske siden som jeg nevnte i går, nevner den også nå, den var mye fremme i menighetene, i kirker og bedehus, for en del tiår tilbake. Og når vi da tenker på den tiden vi nå er inne i, så er det klart dette med det vi skal se på nå, det er også blitt noe som er blitt veldig diffust. Augustin, han kom med mange underlige ting. Kirkefader Augustin. Han kom med en tolkning når det gjaldt tusenårsriket, at det var bare et symbolsk uttrykk for kirkens tidsalder her nede på denne jord. Og han mente at noen ble levende, vil bare si at de ved troen og dåpen ble åndelig sett levende igjen og lagt til kirken.
Men vi vet at når det gjelder dette, så må jeg sitere en av de store teologene i Norge, professor Karl Fredrik Wisløff. Han sier det slik: det skal komme en tid da Gud setter sperre for Satans makt her på jord, og la en mektig misjonstid komme over jorden. På forhånd har Kristus hentet sine til seg, de døde i Herren, og de levende Guds barn er rykket opp og er hjemme hos Herren. Under disse veldige begivenheter er noen blitt omvendt og forkynner så evangeliet. Men ikke dette stedet hvor vi skal finne Israels plass i misjonens historie. Det som gjelder nå, vi skal se på tusenårsriket. Jeg tror det, og den oppfatningen er en gammel i kirkens historie, sa Fredrik Wisløff. Og han var tydelig på disse tingene. Nå får ikke vi tid til å slå opp alle skriftstedene. I Salme 145, vers 13, bare sitere, vi får ikke tid til å slå opp alle skriftstedene. Ditt rike, står der, er et rike for alle evigheter, og ditt herredømme varer gjennom alle slekter. Vi kjenner til når det gjelder Israel, så har Gud selv gitt rike løfter til dette folket. Og når det gjelder tusenårsriket, som vi skal se på, så vet du når du leser apostlenes gjerninger, det første kapittel og vers 6, så spør disiplene Jesus, er det på den tiden du vil opprette riket for Israel? Så jødene er lovet et jordisk rike. Vi kjenner Jehovas vitner, de taler om et jordisk rike. Et paradisisk rike på denne jord. Men vi vet at når det gjelder Jehovas vitner, så er de ganske blottet når det gjelder å ha forståelse. For de sier at det er de 144 000 som skal være med i dette riket. Og det er de spesielt utvalgte av Jehovas vitner. Men i min bibel står det at de 144 000, det er 12 000 av hver av Israels 12 stammer. Og det er viktig at vi plasserer der tingene hører hjemme. Når Jesus kommer tilbake og skal sette sine føtter her på Oljeberget, og nå snakker vi om den tiden som vi nå berører, det er den tiden her, som er rikets tid, tusenårsriket. Og dette skal du få se etter hvert som vi går fram, at Bibelen er full av interessante ting når det gjelder denne tiden. Salme 2,5 vers. Altså Salme 72, vers 8. Han skal herske fra hav til hav, og fra elven inntil jordens ender. Når det gjelder dette riket, tusenårsriket, så blir det et rike med fred, harmoni, både i naturen, i dyreverden og imellom mennesker. Selve ondskapen, den er borte. Den er borte på den måten at det er ingen som er av de som lever i den tiden som er syndfri. Jeg skal komme mer inn på det. Men ondskapen har ikke noe press over menneskene som det vi opplever den har i dag. Så det blir en tid med glede, fred, rettferdighet, som verden aldri har sett maken til. Det blir en tid for Israel og jødefolket, hvor de går inn i den nye pakt og kommer inn i den plan Gud egentlig har med dette folket. Og det er viktig at vi plasserer det inn rett frelseshistorisk. I tusenårsriket så vil du oppleve at kongepakten som Gud inngikk med David,
den blir stadfestet i tusenårsriket. Landløftene som Gud gav til Moses vil bli stadfestet i tusenårsriket. Løftespakten med Abraham vil bli stadfestet. Og vi vet at Guds velsignelse skal ifra Jerusalem strømme ut over hele verden. Og det står i Salme 72 vers 11, Salme altså 72 vers 11, alle konger skal falle ned for ham, alle hedninger skal tjene ham. Og så er det viktig, det nå han sagt, det vet djevelen. Vår motstander vet dette meget bra. Derfor mobiliserer han så intens for å hindre Guds plan, både med jødene som folk, denne uroen som er fra hele verden, ikke bare fra den arabiske, men hele verden har en mening når det gjelder landet Israel, og hele verden har en mening når det gjelder hovedstaden Jerusalem. Når vi leser i kapittel 19 i Johannes åpenbaring, da leser vi om når Jesus skal komme og sette føttene på Oljeberget, denne dagen som vi finner beskreven. For det er 3 dager i Bibelen. Her er det Kristi dag, og her er det Herrens dag. Herrens dag blir den dagen han kommer og setter sine føtter på Oljeberget. Og når han kommer ned, så kommer han i majestet og herlighet. Og den dagen han kommer ned til denne vår jord, den dagen er det blir en ny start. Og det er da jødene denne dagen tar imot han som sin frelser. Det er denne dagen, Herrens dag, denne nasjonen blir frelst, hele nasjonen på en dag. Og så blir det 1000 år som vi går inn i, hvor jødene skal være det store misjonsfolket. I morgenkveld skal vi se litt på denne dagen her, og hva som ligger foran. Men Herrens dag, den er tydelig omtalt. Og når det gjelder den dagen, når Jesus kommer ned og setter føttene på Oljeberget, så står der at himmellegemene vil merke dette. Der står at vi kommer til å se den dagen sola, månen og stjernene ville da ha en ekstra glans den dagen han kommer og plasserer sine føtter på Oljeberget. Jesaja sier det, at månens lys skal den dagen bli som solens lys. Og solens lys skal bli 7 ganger klarere som lyset for 7 dager på den dag Herren leger sitt folks skade og forbinder såret av det slaget de fikk. Det står i Jesaja, det 30. kapittel, vers 26. Tenk for en dag. Den dagen Jesus kommer, husk på det, det blir slutten av trengselstiden, hvor jødene er meget presset. Den dagen, når Jesus kommer, så står det i Åpenbaringsboken 1:3, hvert øye skal se ham, og de skal gråte sårt over ham, står det. Og hva skal skje? Det er den dagen Jesaja 3,5, altså 53, den dagen jødene skal sitere, men han er såret for våre overtredelser. Han er knust for våre misgjerninger. Straffen vår ble lagt på ham, og ved hans sår har vi fått legedom. Og så vil de sitere videre. Vi vendte oss hver til sin vei, men Herren lot alles vårs misgjerninger ramme ham. Og så står det, de skal gråte sårt, og så kommer det en erkjennelse. Tenk for et øyeblikk når dette folket omvender seg som nasjon. Dette taler Bibelen om skal skje, og det er da vi ser det som kommer til å skje, er hva vi leser videre. Og vi las her i Johannes åpenbaring at
Gud tar tak i djevelen. Og hva gjør han med han? Han binder han og sender ned i dødsriket, hvor han hører hjemme. Der skal denne ondskapens fyrste være i tett på 1000 år. Og Kristus skal regjere i disse 1000 år. Og i disse 1000 årene så vil vi oppleve at de som har del i den første oppstandelse, de er legemlig stått opp før rettelsen av tusenårsriket, og de skal være med og regjere med Kristus i denne tid. De andre døde, de må vente på sin oppstandelse etter tusenårsriket. Og etter tusenårsriket så skal da djevelen løslates en kort stund for å forføre menneskene. Kan du tenke deg? Han skal forføre de som bor på jorden. Jeg skal komme litt mer inn på det i kveld. Så at Jesus skal opprette sitt rike for 1000 år på denne jord, det er bare her i Johannes åpenbaring 20. Det er så direkte talt om det vi nå løfter fram. Tusenårsriket, det er nevnt mange ganger i Det gamle testamentet. Og jeg skal gi deg noen skriftsteder. Det er jo slik at Salme 2, vers 8 sier, «Begjær av meg, sier han, så vil jeg gi deg hedningen til arv og jordens ender til eie.» Og dette er det Faderen som sier til sin sønn Jesus Kristus. Salme 72, vers 8 sier, «Han skal herske fra hav til hav og fra elven like til jordens ende.» Daniel sier i det 7. kapittel, vers 14, «Det vil gitt ham herredømme, ære og rike, og alle folk etter og tungemål skulle tjene ham.» Så du skjønner, det vi nå snakker om, et 1000 års rike med fred, dekker Bibelen veldig tydelig. Det er ikke bare et eneste lite skriftsted som omhandler dette, men du skal få mange skriftsteder nå i ettermiddag. Nytestamentet stadfester det Det gamle testamentet har profetert om. I Lukas, det første kapittel, vers 32 og 33, så står det, «Han», altså Jesus, skal være stor og kalles den høyeste sønn. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone. Han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og det skal ikke være ende på hans kongedømme. Hvilke rike taler om her? Det er tusenårsriket han her beskriver, som er viktig at du får med deg. Det var engelens ord til Maria, som er nå siterte i forbindelse med Jesu fødsel. Vi kjenner til når Jesus står foran Pilatus, så sier Pilatus, «Du er konge». Hva svarte Jesus? «Du sier det. Jeg er konge», sa Jesus. «Til det er jeg født, og til det jeg kommer til verden, at jeg skal vitne for sannheten, og hver den som er av sannheten, hører min røst.» Og det er kongeverdigheten som kommer til sin rett i tusenårsriket. Nå skal jeg gi deg en parallell. I 1. Mosebok, det 14. kapittel, leser du om Melkisedek. Hva og hvem var Melkisedek? Han var konge, og han var prest i Salem. Og Salem er det første navnet du leser på Jerusalem. Han var konge og prest, og det er det Jesus skal være i tusenårsriket. Da skal Jesus være både konge, og han skal være prest. Når det gjelder apostlene, som jeg sa, de ventet på dette riket. Og Jesus måtte si, «Det tillatt kommer ikke dere å vite tider eller timer som min far har fastsatt av sin egen makt, men dere skal få kraft, sa han,
For nå skal det være mine vitner i Judea, Samaria og like til jordens ende. Og da vil jeg spørre deg, hvor er jordens ende? Da må du tenke på, hvor var det begynte henne? Det begynte i Jerusalem. Og så kan du tegne en sirkel. Og Jerusalem ligger oppe i Judea. Begynte i Jerusalem, så skulle de være vitner i Jerusalem og Judea. Og så skulle de dra videre til Samaria, og så sprenger han alle grensene, og like til jordens ende. Og når du da ser på kirkehistorien, så ser du hvordan Europa har hatt evangeliet, Afrika har hatt evangeliet, Vesten har hatt evangeliet, nå er det Asia. Og den sirkelen, den er ikke ferdig før den kommer tilbake der den begynte. Så jordens ende, det er Jerusalem. Der begynte det, og der skal det avsluttes. Dette fikk en forståelse av for noen år siden. Unni var med, vi var nede i Kina. Jeg var med og underviste på bibelskole der blant annet. Og når vi var samlet, det var 80 studenter, menn og kvinner, unge mennesker, rundt 25, 26, 28 år. Og dette var pastorer i menigheter, husfellesskap, som hadde mange millioner i sitt nettverk. Og så spurte jeg, kjenner dere noe til den organisasjonen tilbake til Jerusalem? Det er en kinesisk organisasjon. Så lyste de opp alle disse 80. Alle var med i den. Og vet du hva de sa? Den gang, og dette er 12, 14, 15 år siden, så sa de, i dag er vi 100 000 unge, brennende kinesere som brenner for å bringe evangeliet. Det begynte i Jerusalem, og vi skal gå Silkeveien, de vanskelige landene for evangeliet. Vi vet det med livet som innsats, men vi skal bringe evangeliet gjennom disse landene tilbake til Jerusalem. Det begynte i Jerusalem, sa de, og der skal det avsluttes. Vet du hva jeg sa? Amen og halleluja. For en hengivenhet med livet som innsats. Dette riket, det vi kaller for fredsrikets herlighet, hvor Jesus skal regjere som konge. Og Jesus sier jo i Matteus 19, vers 28, for du som noterer, Matteus kapittel 19, vers 28. Sannelig sier jeg dere, i gjenfødelsen, når menneskesønnen sitter på sin herlighetstrone, da skal også dere som har fulgt meg, sitte på 12 troner og dømme Israels 12 stammer. Da taler han om denne tiden. Hvordan skal det bli med Jerusalem og Israel i denne tiden? I den tiden så vil Jesus først og fremst være jødenes konge. Og dette riket skal være et rike for Israel i første rekke. Etter jødenes omvendelse til Jesus ved hans synlige gjenkomst, så er Israel da blitt en kristen nasjon. Jerusalem vil da bli verdens sentrum og verdens hovedstad med Jesus som konge, og Jerusalem vil bli jordens sentrum. Dette høres jo veldig ut, tenker du. Ja, men det er Bibelen. Så enkelt. Det er teologer som vil si, nei, dette kan aldri gå. Og det er mange kristne som vil si, nei, det tror vi ingenting på. Men jeg tror det. Billy Graham, denne store vekkelsesforkynneren i Amerika, han hadde et valgspråk i alle sine prekener. Så kunne han komme inn på at folk kunne mene det, og han kunne komme inn på at den kunne mene det. Men sa han, but the Bible says, men Bibelen sier. But the Bible tells us, men Bibelen forteller oss. Og det er det som er det avgjørende, hva Bibelen sier. Ikke hva Gordon eller andre legger til, men hva ordet sier. Og derfor bruker vi Bibelen,
for å understreke akkurat dette som vi nå løfter fram. Hvis du går til Zakaria, profeten Zakarias, eller Zakaria, som de sier i det nye, så står der i vers 20, enda en gang skal det si at hele folkeslag og mange byers innbyggere skal komme til Jerusalem. Og så står det videre, vers 21, innbyggere i den ene byen skal gå til den andre og si, la oss gå av sted for å bønnfalle Herren og for å søke ham. Herren, herskernes Gud. Og videre vers 22, mange folkeslag og tallrike hedningefolk skal komme for å søke Herren, herskernes Gud, i Jerusalem, og de skal bønnfalle Herren. Og så sier Zakaria i vers 23, her kapittel 8, i de dager skal det skje at 10 menn av hedningefolkenes tungemål skal gripe tak i kappen til en jødisk mann og si, vi vil gå med dere, for vi har hørt at Gud er med dere. For en tid! 10 hedninger. En jøde skal kunne be til Gud med 10 hedninger. I Sør-Korea, i verdens største menighet, der må det 4 sørkoreanere for å vinne en ny kristen i løpet av et år. Allikevel vokser de sånn som de gjør i Sør-Korea. Men her skal altså 10 hedninger gripe tak i en jøde og si, vi vil gå med deg. Esekiel kapittel 37. Du ser her på planksen som du har på skjermen. Tempelet skal komme på plass. Og han sier det i Esekiel 37, og vers 26, jeg vil sette min helligdom, sier han, midt iblant dem. Og så sier han i vers 28, og folkene skal kjenne at jeg er Herren som helliger Israel, når min helligdom blir midt iblant dem til evig tid. Så har vi et ting til som du ser på skjermen. Hva med folkene utenom Israel? For Guds velsignelse, den begrenser seg ikke bare til Israel. Men Guds mål er hele verden skal bli berørt av Jesus i rikets tid og oppleve velsignelser. Så under fredsriket vi vil få en hel evangelisert verden. Nå er jo dere heldige som bor på Færøyene, for her er bare noen og 50 000 mennesker. Og her på Færøyene kan det sikkert si at så kanskje alle her på Færøyene kjenner hvem Jesus er. Det tror jeg nesten jeg vil påstå. At alle på Færøyene på en eller annen måte vet hvem både Gud og Jesus Kristus er. Kommer du til Norge, så kan du møte mennesker i Oslo. Jesus, hvem er han? Gud, for mange så er det Allah. Men i rikets tid skal hele verden få oppleve og bli berørt av evangeliet. Og derfor står det i Salme 102 og vers 22, for at de skal forkynne Herrens pris, hans pris i Jerusalem, når de samler seg folkeslag og kongeriker for å tjene Herren. Så du skjønner, Israel i tusenårsriket og Jerusalem blir en magnet på hele verden. Og er det rart at djevelen raser når det gjelder denne byen? Er det rart at i FN er det 100 og noen av 90 nasjoner med? I dag i FN har 150 nasjoner skrevet under på Jerusalem skal deles. Men Gud har sagt, den skal ikke deles. Hvorfor det? For Herren har veldige planer med denne byen. Jeremia sier det 3. kapittel vers 17.
På den tid skal de kalle Jerusalem Herrens trone, og alle folkene skal samle seg der til Herrens navn i Jerusalem. Jeg skal ta det med, og vi må lese det innenatt fra Apostelens gjerninger. Det du ser, det store apostelmøtet i Jerusalem. Det var et meget viktig møte som da var der. Og det som var spesielt på det menighetsmøtet, det var, skal hedningene høre med? For i de første 10 kapitlene i Apostelens gjerninger, så var det bare jøder. Men i det 10. kapittel i Apostelens gjerninger, der blir Kornelius hus frelst. Hva skjedde da? Hvem var Kornelius og hans hus? Det var hedninger. Og jødene, apostlene, de trodde at det var bare jødene som skulle ha evangeliet. Det var de helt sikre på. Så når Kornelius hus kom til tro, så måtte de ha et ekstraordinært møte i Jerusalem. Og der i Jerusalem ble det et skarpt ordskifte. Men det var en dyktig hyrde som var Jesu halvbror, Jakob. Og etterpå de hadde hørt Peter, og de hadde hørt både Barnabas og Paulus, så står det i vers 13. Etter at Apostelens gjerninger 15, vers 13, etter at de hadde talt, tok Jakob til ord og sa, «Brødre, hør på meg. Simon har fortalt hvordan Gud fra første sørget for å ta ut av hedningene et folk for sitt navn. Og med dette stemmer profetenes ord overens, som det står skrevet. Derefter vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids fallende hytte. Det nedbrutte av den vil jeg igjen oppbygge, og jeg vil gjenreise den. For at, da er det årsaken, resten av menneskene skal søke Herren, ja, alle hedningefolkene som mitt navn er blitt nevnt over, så sier Herren, han som gjør dette, som han har visst eller kjent til fra evighet av. Hva er det vi har lest? Nå er det hedningene som har sin anledning. Den dagen den siste hedning blir frelst, og Gud bestemmer at nå er tiden over for hedningene, så kommer det en tid for dette folket. Hvor Gud selv skal gjenopprette Davids fallende hytte. Og så sier han i vers 17, og da er han inne på rikets tid, for at resten av menneskene skal søke Herren, ja, alle hedningefolkene som mitt navn er blitt nevnt over. Legg merke til, som mitt navn er blitt nevnt over. Da må du tenke på, i dag kan du sende navnet Jesus rundt hele jorden, som jeg nevnte på torsdag til ungdommen, i løpet av 2 sekunder. De fleste land i verden har mulighet til å ta inn evangeliet på en eller annen måte. Men det er mange unådde folkegrupper fremdeles. Men navnet Jesus, det proklameres, og iblant de unådde, hvor de har tilgang til en radio, så kan de ta inn evangeliet. Så det er en helt ny tid på mange måter. Det vi nå står foran, det blir en tid uten krig. Tusenårsriket, en tid uten krig. Jesaja, kapittel 2, vers 4. De skal smi sine sverd om til hakker, sine spyd til vingårdskniver. Et folk skal ikke lenger løfte sverd mot et annet, og de skal ikke lenger lære å føre krig. Tenk uten krig. Tenk på forsvarsbudsjettene som er i dag i de fleste land i verden. Tenk på når alt av krigsmateriell kan skrotes. Og dette skal skje når Jesus kommer og setter føttene på Oljeberget. Da oppretter han dette riket med fred. Ingen lenger krig, ingen stridigheter, ingen blodsutgytelse. Det blir fred over hele jorden. Dette som menneskene i dag drømmer om.
Det blir noe mer. Det blir en tid med fred i dyreverden, i forhold mellom mennesker og dyr. Det beskriver Jesaja i det 11. kapittel, fra vers 6. Ulven skal bo sammen med lammet. Leoparden skal ligge hos skjet. Kalven og den unge løven skal holde seg sammen. Og så står det, og en liten gutt skal kunne gå og beite de og være hyrde for de. Ku og bjørn skal beite sammen. Deres unger skal ligge sammen. Løven skal spise halm som oksen. Og det lille barnet skal kunne gå ned og leke ved hoggormens hule. Og det avvente barn, sier han. Det er det barnet som er blitt litt større, som ikke lenger kryper, men kan gå. Det skal kunne gå ned og leke med basilisken, altså disse firføtte dyrene. Det samme som krokodiller og så videre. Det er jo utenkt i dag. Vi kan liksom ikke fatte dette. Og i vers 9 her i Jesaja 11 så sier han, ingen skal gjøre noe ondt. Ingen skal ødelegge noe på min hellige berg, for jorden er full av Herrens kunnskap, liksom vannet dekker havets bunn. Halleluja. Så kommer det en tid med kroppslig sunnhet og høy levealder. I dag opplever du at et menneske er blitt 70 år, altså 70 neste år. Og det er støvets år, sier Bibelen. Men 80 år, det er meget styrke. Og så blir jeg si, er du blitt over 80 år, altså 40 år, da er det ekstra nåde. Min oldefar, han ble 103 år gammel, han. Og da er du gammel. Men i tusenårsriket, vet du hva? Der står det i Jesaja 65, vers 20, at 100 år skal den synder bli som forbannes. Så når noen dør i tusenårsriket, og ja, han ble bare 100 år. I dag synes vi jo det er fantastisk. Men det står videre her i Jesaja 35, vers 20. Det skal ikke lenger finnes noe spedbarn som bare lever få dager, eller en gammel mann som ikke følger sine dagers mål. Nei, en ung mann skal den være som dør 100 år gammel, og 100 år gammel skal den synder bli som forbannes. Og vet du hva? I tusenårsriket blir det ingen som har dårlig syn. Det blir ingen blind i tusenårsriket. For han sier her i Jesaja 35, vers 5 og 6, da skal de blindes øyne åpnes. Det blir ingen som har problemer med hørselen. For der står, de døves ører skal lukkes opp. Og det blir ingen som har vondt for å gå i tusenårsriket. For der står, den lamme skal springe som en hjort, og den stummes tunge skal juble. Kan du tenke deg? For en tid. Ja, jeg ser deg sitte og kikke og lurer på, hva er det han forteller, han der Gordon Tobiasen? Det er Guds ord. Det er det som ligger foran. Og dette kan du få lov å holde fast i. Det blir en tid med store forandringer i naturen. All forurensning, all ødeleggelse vil bli renset bort. Jeg nevnte litt på torsdag for ungdommen. Det er en Gud i dag som er blitt en verdensgud. Den heter miljøguden. Men når Jesus kommer og setter føttene på Oljeberget, så skal Gud gjøre sånn. Når han blåser, hva skjer? Jo, når Gud blåser, så blåser han bort all forurensning i løpet av et kort øyeblikk. Så det blir en harmoni over denne jord i tusenårsriket som vi ikke til fulle kan fatte. Og derfor understreker han at jorden vil bli veldig fruktbar.
Vi nevnte det så vidt I går, fra Jesaja 35. Ørkenen og det øde land skal glede seg. Ødemarken skal juble. Og han sier I vers 6 I Jesaja 35, kilder bryter fram I ørkenen og bekker I ødemarken, og han gjør det tørste land til vannrike kilder. Og dette skal til fulle blomstre som aldri før I rikets tid. Og særlig vil Israel oppleve fruktbarhet. Når det gjelder Israel I dag, så kan du høste ifra Golan og ned til Eilat forskjellige frukter og grønnsaker 12 ganger om året. Men her skal de høste samme frukten, samme grønnsaken hver eneste måned. Tenk på det. Her på Færøyene I Norge vi så glad at vi kan høste en gang. Men I Israel skal de kunne høste samme frukten, samme poteten, kartoffelen, hver eneste måned skal Gud velsigne. Så du skjønner, det blir en tid hvor Esekiel 47, vers 12 beskriver hvordan det skal vokse opp frukttrær, og bladene skal ikke visne. Og vet du hva? Frukten skal ikke høre opp, og bladene på disse trærne skal være til legedom for folkene. Hvor mange det? Nå skal ikke jeg be om håndsopprekning, men jeg tror mange som sitter her I ettermiddag har gjort bønner og forbønner. Og det kan være du har bedt over samme tingen I mange år. Jeg kjenner en mor som har bedt for barna sine hele livet. Ingen frelst ennå. Men hun sier, de skal komme, jeg har løftene. Og nå hun 85 år gammel. Hele livet har hun bedt for barna. En barneflokk på 5 stykk, og svigerbarn. Hun har barnebarn, og har mange oldebarn nå. Og hun sier, ingen av de med på himmelveien. Kan du tenke så fortvilet? Men jeg ber seg at Herren skal gripe inn. I tusenårsriket står det I Jesaja 65, vers 24. Før de roper, skal jeg svare. Mens de ennå taler, skal jeg høre. Den tiden, og I disse perioden I tusenårsriket, så skal nådens og bønnens ånd bli utgitt, spesielt over Israels folk, men også over de mange som kommer til tro. Og så skal de oppleve hva Herren her sier, at han skal være mektig nådig, og han skal svare faktisk talt før de roper. Og som jeg spør, hvordan blir det? Skal det være synd I tusenårsriket? Der står at djevelen skal fengsles for 1000 år, av den grunn at han ikke kan forføre folkene med sin påvirkning. Men synden I tusenårsriket, den ikke borte. Og derfor sier Jesaja, som jeg har sitert, en ung mann skal det være som det 100 år gammel, og 100 år gammel skal den synder bli som forbannes. Men det stor forskjell. Den velorganiserte ondskapen skal aldri greie å rette et avgjørende slag imot den troende I dette riket, fordi ondskapens fyrste, han fengslet. De troende, og de som blir frelst I denne tiden, de vil ikke være kvitt det gamle naturen. Men alle ytre fristelser, sånn som vi møter det I dag, gjennom ytre påvirkning, vil ikke ha den gjennomslagskraften som det vi opplever I dag. Og da spørsmålet, hvor menigheten I denne tiden? Jo, menigheten hentet hjem. Menigheten har feiret bryllup. Og under trengselstiden så det mye som skjer, som vi ikke skal komme inn på nå. Men når Jesus kommer ned for å sette føttene på Oljeberget, da kommer han ned med de hellige. Og så sier 2. Timoteus 2,12, holder vi ut, skal vi også herske sammen med han. Fornekter vi, skal han fornekte oss. Til slutt, når det gjelder det vi nå har løftet fram, så vær klar over
Vi las her fra Åpenbaringsboken 20 om de som ble levende og hersket sammen med Kristus i 1000 år. Og så står det så fint i vers 6, salig og hellig er den som har del i den første oppstandelse. Over dem har den andre død ingen makt. De skal være Guds og Kristi prester og i regjering med ham i 1000 år. Vi vet djevelens strategi har alltid vært å forføre. Og i slutten av denne tiden så skal han løslates for å forføre. Og tenk, han skal lykkes å forføre mange. Kan du tenke noe så tragisk? Til slutt, for å gi deg en oppsummering. Nå vet jeg at det du har lyttet til i ettermiddag, det ble mye Guds ord. Det ble mye å ta inn. Det er jeg klar over. Men hvis de tar dette opp på TV, så kan du gå inn der og lytte. Men hvorfor er det så viktig å hevde at dette riket vi nå har snakket om, det ligger foran oss? For det første, Gud er trofast. Og hans trofasthet skal bli åpenbart gjennom et synlig rike på denne jord. Så mange av Guds løfter er knyttet til dette riket når det gjelder Israel. Så hvis Gud skulle gå bort ifra de løfter han har gitt, som vi nå har løftet fram, så må du spørre, kan vi stole på Gud? Holder han det han lover? Og hvis vi ikke tror det vi nå har lyttet til i ettermiddag, så river vi jo bort hele tilliten at Gud er trofast, og han er sandru til sine løfter. Det andre som er viktig, det er der Gud har lovet Israels folke at det skulle komme en konge som skal sitte på Davids trone, og at Israel gjennom denne kongen skal bli til velsignelse for alle folkeslag over hele jorden. Det tredje, dette tusenårige riket er nødvendig for å gjøre ende på Guds fiender, og fjerne alle fiendtlige angrep på staten Israel og hans salvede Messias. Og det tusenårige riket er også nødvendig for å presentere Jesus Kristus som kongenes konge for hele verden og for alle verdens nasjoner. Kan du tenke noe så flott? Vi takker deg, Herre, for vi hører til det folket som har framtid og håp. Takk at vi er ikke på vei mot en begravelse, men vi er på vei mot en herlig oppstandelse. Takk at vi slipper i ettermiddag å gå og vente på døden, men vi venter på deg. Og ved det så får vi ny kraft. Så ber vi, Herre, at du vil velsigne hver eneste en som har lyttet, at de begynner å granske enda mer hva Bibelen sier, og de holder fast ved løftene som du har gitt, både til folk i Israel og alle de rike løfter du har gitt til hver eneste en av oss som hører deg til. Gi nåde, Herre, at du løfter vår trosblikk, så vi får vidsyn over at døden og graven er ikke det siste, men en herlighet og en framtid sammen med deg. Amen. Det kan være du sitter med noen spørsmål som vi kanskje kan da utdype. Hvis du sitter med det, så kan vi gjøre det. Men husk på det at det vi nå har løftet fram, er det som er understreket og viser deg og peker på. Det er den tiden her som er så tydelig beskreven, og som vi gjør vel å jakt på. Det blir en tid hvor jødene skal være det store misjonsfolket. Var det spørsmål, så får du løfte opp en hånd. Ja. Veldig bra. Det kommer inn her. Ja, hun spurte dette med merke i panna eller hånden. Når og hvor kommer det inn? Vi ser i dag forberedelsen til alt dette. Når menigheten blir borte, og Antikrist står fram på arenaen, så vil han forlange
de skal ha mitt nummer. I dag handler vi og bruker kortet. Kommer du til Tyskland, så slipper de å bruke kort. De bruker fingeren. Og det går så rivende fort. Jeg bare nevnte noe av dette med ungdommen på torsdag. Alt dette går veldig fort, men dette med merker som du er nødt til å ha, du vil ikke få kjøpe eller selge, det gjelder denne tiden her. Trengselstiden, den antikristelige perioden. Var det andre? Ja? Ja. Fordi at Bibelen er veldig tydelig på disse 7 årene. Du har Daniels 70 årsuke. Jeg skal ikke gå inn på den. Men så beskriver han i de siste, i midten av uken, står det i Daniel, det 9. kapittel. Så skal Antikrist sette seg i tempelet. Og så skal han si, jeg er Gud. Hva skjer da? Da bryter jødene forbindelsen. De første som kommer til å anta Antikrist, det er jødene. De tror, her kommer fredsfyrsten, her kommer løseren. Og de første 3,5 årene, så vil det synes ganske bra. Ja, vi kommer inn på noe av det i kveld. Men i midten av uken, når tempelet er reist, og Antikrist sendte seg i tempelet og sier, jeg er Gud, det er meg der skal tilbe, så er det som du går tilbake til Daniel i det 2. og 3. kapittel om Nebukadnesar, som reiste det store, mektige gudebildet og ville ha tilbedelse av alle mennesker. Nebukadnesar er bare et forbilde på det som her kommer. Så derfor står det 3,5 og 3,5 til sammen 7 år. Ja. Bare til det andre jeg spurte. Ja. Det er for noen mener at de kristne er takket hjem til himmelen innen til merket på hånden og pannen. Ja. Mye, altså hun spør, mange sier det at de kristne de blir hentet hjem, så de slipper å ta merket. Det var det du sa. Ja, og det stemmer. For det er det vi kommer inn på litt mer i morgen kveld. Ting kommer til å gå veldig fort i tiden som ligger foran nå. Vi ser det ene tar det andre, og vi kommer til å se at når menigheten blir borte, så vil all den demoniske åndsmakt som er i dag i himmelrommet, den vil til fulle komme ned på denne jorden og være med å påvirke hele atmosfæren på jorden. Og da, i den tiden her, vil det bli mange mennesker frelst. Det taler Bibelen om. Men det blir med livet som innsats. De kan hverken få kjøpe eller selge hvis ikke de har dyrets merke. Så jeg tror alt dette, menigheten løftes bort, men vi ser den antikristelige ånd, den har vært rådende i mange år. Det antikristelige system, det ligger klart med det pengeløse samfunnet. Det ser vi veldig tydelig. Og når alt dette er så utbygd som det, i dag roper verdenslederne, vet du hva de roper på? En sterk mann med autoritet som kan samle troppene, og som det han sier, må alle mennesker bøye seg for. Den mannen og personen tror jeg lever i beste velgående, og han vil snart stå fram på arenaen. Så nær er vi. Så når noen sier at det kan være 100 år til Jesus kommer igjen, nei, med den utglidningen og den forråtnelsen som vi bare ser i Norge, så er vi kommet utrolig langt. Jeg skal komme litt mer inn på det i morgen. Ja,
Jeg skal ikke trette dere ut noe mer. Så hvis det er greit, ikke noen flere spørsmål. Når det gjelder den tiden som han nevner, når menigheten løftes bort her, så skal vi oppleve en herlighet. Det er mange som er uenig med meg og mener at menigheten skal gjennom trengselen for å lutres. Jeg går ikke inn på det nå, for jeg kommer inn på noe av det i morgen. Det er de som mener at menigheten skal oppleve halvparten av trengselen, og så skal den løftes bort. De som mener at menigheten skal gå gjennom hele trengselen, og så skal den plutselig løftes opp, og så skal den ned igjen. Og så er det de som mener at menigheten skal ikke rykkes bort før etter tusenårsriket. Mens blant den evangeliske kristenhet, hovedtyngden, så er de fleste enige om at menigheten løftes bort før all den ondskapen med det antikristelige, det begynner. Vi løftes bort her. Og så når Jesus kommer, så står det her løftes vi opp i skyer, opp i luften, sier 1. Tessalonikerbrev kapittel 4. Vi løftes i luften, i skyer opp i luften. Og så sier Åpenbaringsboken, det første kapittel, her kommer Jesus tilbake igjen. Her løfter han oss opp i skyer, og her kommer vi tilbake. Han kommer med skyene. Hvilke skyer? Jo, alle de kristne som hentes opp, de skal også få være med på en eller annen måte i det øyeblikket her. Dette taler ikke Bibelen så veldig tydelig om, men han sier at vi skal være med, og i forbindelse med det som skjer i Jerusalem i Israel, så står det at vi skal regjere med Kristus. Men så kommer vi inn på noe som heter Kristi domstol. Og da er det forskjellige, de som har ført mange til rettferdighet, skal skinne som stjerner. Og da er vi inne på så mange interessante ting, så jeg tror at den som har vært aktiv som en kristen, har tjenester og oppgaver i Guds rike, vil ha nok en mer framskutt posisjon i det som handler om å regjere med Kristus. Da skulle vi hatt god tid til å også gått inn på mange ting. Men Bibelen sier vi skal regjere med Kristus, vi som har fått være med i herligheten. Så å gå så mye mer inn på det, det vil jeg ikke gjøre, for da begynner jeg å preke og dra fram det ene etter det andre. Og så har dere fått mer enn nok å tenke på. Amen. Ja.